Ja. Jo, i dag har jeg vært hos psykiater. Han var litt skuffet over at jeg ikke var en 7 år gammel gutt, fordi den meste forskningen på folk som har litt dårlig hukommelse og forskjellig, det er 7 år gamle gutter. Så han hadde en del sånne spørsmål som ikke passet i det hele tatt. Og det koker ned til, er at de klarer ikke, det er en sånn vag diagnose, så de klarer jo ikke og siden jeg er jente antageligvis har levd med dette hele livet og lært meg masse triks for å skjule det, for å få hverdagen til å gå, så passer ikke jeg inn i hans skjemaer. Sånn at det blir hos meg er at hvis de sier at blodprøvene mine er riktige, og jeg har liksom lever og ting i orden, og at jeg ikke drikker for mye, noe jeg gjør, sånn at det er litt sånn stol på, men jeg tar jo ikke mye andre narkotiske stoffer. Sånn at jeg er nok innenfor zonen, så blir det ikke hvorvidt jeg har ADHD, det blir hvorvidt den medisinen hjelper meg til å komme på riktig side av en sånn strukturting, da. Og dette blir veldig spennende, og jeg ble jo spurt om sånn, hva med Pippi Langstrømpe? Har du følt deg som Pippi Langstrømpe? Og da siterte jeg Pippi-boken, og sa hun var min store helt. Og så var det sånn, er du en guttejente? Og da sa jeg at jeg ble kalt broren til KK siden til jeg fikk så store pupper at det ikke var mulig å ta feil. Og da han blir litt oppgitt, fordi at jeg er ikke så enkel som de spørsmålene der vil ha det til, da. Sånn at det er liksom ikke noe jeg må sikkert finne ut mer. Og dessuten så i dag så har jeg bare spist linsesuppe og fisk på grønnsaksseng og poteter. Så det er mye roligere. Så dette her er også noe som jeg må kontrollere. Må bli enda strengere med hva jeg spiser og hva jeg putter i meg.